Yes, hei hei hei, og velkommen til en ny kamp her på Trøndisk. Det da Ekeberg mot NMBUI som spiller. Yes, og jeg har med meg Håvard Dahl her som kommentator. Han og med da et nytt lag fra Framnes, som Framnes IL. Så Håvard, god kamerat, god lagkamerat og spiller, og vi gleder oss til å spille med Håvard. Ja. Ja. Ved siden av min side så har jeg da Ole Martin Solsvik, også Framnes, tidligere Framnes-elev og med på Framnes-laget. Det jo første gang vi med. Og nå, da var det skåring. Ja, der var det skåring. Ja. Da var det vel Ekeberg som gikk opp i 1-0. 1-0. Spiller nummer 39, og det Ja, nå skal vi se om vi finner navnet hans her. Skal vi se. Spiller 39, det Svein Svensen. Han har tydeligvis to brukne lillefingre, så det jo spennstig å stille opp og spille da. Det vilt. Foreløpig spiller han jo like bra, så det skal nok gå helt fint. Ja, nå gjør Ekeberg seg klart å pulle. NBU står og har litt taktiske samtaler her borte, så Ekeberg står og venter, og nå går det i gang. Fint kast. Ja, nydelig. Får de til å falle langt ut i banen. Ja, Ekeberg prøver å låse NBU langt opp i banen. Kan jo være de lykkes med det. Ja, ja. Ja, det bra forsvar Ekeberg der. Låse NBU fint opp i banen og få tak i disken. Nå kommer Ekeberg i nytt angrep her. Klarer de da å gjøre turnover om til poeng? Nei, ja, nydelig kast. Og så skaper de veldig fint. Bra spill. Der det rett og slett 2-0 til Ekeberg. Ja. Og det jo noen nydelige bevegelser der og gode kast som Og det har alt begynt med et bra forsvar, da. Ja, vi ser jo den bevegelsen som trekker inn forsvarsspiller, skaper masse rom for bakspilleren som kommer inn. Nummer 99, som Ole Christian Mosan, som da har skåret. Ja, og da gjør Ekeberg seg klar til et nytt forsvar. Forsvar jo det beste angrep, det noen som sier. For å se om det gjelder igjen her, da. Ja. Vi ser jo at NMBUI, de har jo i motsetning til Ekeberg. De har to jenter på laget, mens Ekeberg har bare én. Så vi ser om det fordel eller ulempe for dem. Ja, Ekeberg står støtt i forsvaret her. Veldig flink på å presse høyt og låse inn der. Åh, nesten! De får spilt seg ut der, NMBUI. Og der vi på 3-0, rett og slett. Ekeberg bunnsolide. Spiller veldig bra, få feilpassninger. Godt forsvar også. Ja. I annet begynner vi med et solide forsvar her fra Ekeberg. De låser NBUI, tvinger de til å gjøre feil og får tak i disken. Og da står vi i angrep etterpå, og det har vært kontring og mål, rett og slett. Det har vært, vist seg å være veldig effektivt, og det fortsetter sånn her, så kan det bli en veldig god kamp for Ekeberg. Skal vi se. Og nå står NMBUI, har litt taktikk her. Klarer de å løse opp dette Ekeberg-forsvaret og få inn et poeng? Det er gøy. Ja. Vi vil jo helst ha en jevn og spennende kamp. Så derfor vi ser de kommer mye lenger opp i banen nå enn det de tidligere har gjort. Nummer 88, Eivind Bjørkås står i forsvaret her. Han ble kastet forbi. Ser vi det inn. Ja, NMBUI spiller rundt, holder ballen i laget. Ja, frisbee. Bare frisbee. Vi jo fort fotballgutter, ja. Så vi vant til ball og ikke disk. Men disk jo veldig gøy i dag. Så ble det kanskje litt sånn forveksling med ball og disk her. Men disken jo frisbee, NMBUI holder han fortsatt. Jeg kom seg stabilt opp her på
Ja, der. Men igjen, Ekeberg med utrolig solid forsvar. De får stoppet den fort. Her ser vi på reprisen. Leser passningen og får stoppet den. Ja, utrolig bra. Bryt inn, det er nydelig. Og kjøp på. Oi, og der var det Ekeberg skort. Ja, og jeg skort på Ekeberg også. Jeg tror det nummer 99 igjen, Ole Kristian. Ja. Han er solid. Fortsetter han sånn, så kan han bli toppskår i kampen. Ja. Han går for toppskår. Han går for toppskår, tror jeg. Ja, da tror jeg. Nå er det 4-0 til Ekeberg. Nå håper vi at de får bytte om. Ja, NMBUI, de prøver å knekke koden, men det er litt vanskelig. Ja, de har møtt veldig sær forsvar fra Ekeberg. Og de er med på å gjøre det veldig vanskelig for det. Vi ser den passningen er veldig fin, faktisk. Nede i hjørnet, det er vanskeligste forsvar helt i hjørnet der. Ole Kristian, ja, der er han. Sjefen selv. Ja, to eller tre målskårer. Litt usikker om han har to eller tre mål, men han er... Jeg tror det er to. Ja, to. Vi ser jo faktisk han er coachen også til Ekeberg, så han er tydeligvis viktig spiller i dette laget, tenker vi. Nydelig pull der, traff helt i enden av endzone til NMBUI, så det er vanskelig for NMBUI å spille seg ut. Ekeberg kan låse de høyt oppe, så kan vi se om NMBUI klarer å spille seg ut nå. Fantastisk. Fin passning inn i midten. Åpne opp. Ja, de fortsetter seg fram. Kom an. Se, de spiller med mye mer tålmodighet nå. Få passninger rundt. Ja, skal vi se. Ja, det er bra. Det er fine bevegelser. Ser vi. Nærmest sendt sånn. NMBUI har fint tomannsspill nå. Mellom nummer 3 og nummer 53. Oi. Ja, nesten. Det er bra, det ser jeg ikke bare. Nå kjører de overgangsspill. Oi. Bra forsvar. Bra innhenting av NMBUI. Ja. Solid returløp der. Vart kanskje litt utålmodig fra Ekeberg. Ja. Og returløpet til NMBUI var solid. Ja, ja. Se, han kommer seg foran, gir seg selv god tid og får slått den rett ned. Ja, nydelig. Ser vi. Ja, fin passning av Ekeberg. Åpne opp. Masse rom. Og der, oi. Skal det greie å score nå? Oi. Der har vi målet. Får han inn der? Yes! Han vinner. Det er gøyt. 4-1. Her er jo masse gode passninger. Gode løper. Ja, du ser jo løpet gå. Han ser jo løpet før han kan sende passningen, på en måte. Vi ser det stoppe opp rett foran. Ja. Ja, det var vakkert mål. Gode løp, gode passninger. Og da er det vanskelig å forsvare. Det er veldig vanskelig. Det er veldig vanskelig. Det blir spennende hvis vi ender opp med å møte disse lagene. Så blir det spennende å se hvordan det går. Ja. Nå skal vi se han som skårte. Det var... Hva nummer var det? Jeg vet ikke, ass. Det er vanskelig å si. Ja, nå skal jo NMBUI pulle og spille forsvar for første gang i kampen. Ja. Og da spennende jeg å se hvordan de klarer den omstillingen der. Ja. Begynte med å kaste ut. Hvis jeg ikke tar feil nå, så står det nesten ut som Ekeberg prøver på et lite trekk her. På et lite spesialtrekk, for at de stiller seg opp en veldig... Det var rett før. Ja, det var nesten. Men det er sånn... Liten bom på kastet. Litt for langt, litt for høyt, så var det vanskelig å gripe. Men løpet var jo ganske bra, egentlig. Ja, jeg tror. Med den ledelsen Ekeberg har, så tror jeg de er fornøyde med å bare få til sånn, egentlig. Ja. Igjen, bra forsvar av Ekeberg. Var det en skade, eller går det fint med... Han har skårt i stedet. Hva heter han? Hæ? Svein heter han. Svein, ja. Svein han skårt. Det var jo Svein som holdt på å gripe denne frispennen i stedet også. Vi ser, han lander rett og slett på nummer 7 til NMBUI. Nå kommer de raskt, og Svein er... han er ute. Han er dessverre ute. Ja, han er ute. Men det er veldig bra spill. Vi ser jo at en meter inn i banen der, så hadde det vært fort poeng til Ekeberg. Ja. Se igjen. Løpet er lurt, og forsvarsspilleren er lurt vekk, rett og slett. Rett og slett.
så ja, ser han ler litt. Tar det med smil. Ja. Skjønte nå hvor langt ut han er. Sto litt for langt bak. Nesten av NMBUI. Ja, nå har vi godt spilt 10 minutter her, og vi kan jo se at Ekeberg sitt forsvar er jo kanskje også ved å prege kampen mest. De er klare å... Og der ser vi løpet. Oi! Jeg ser at Ekeberg, de klarer, uansett om de skårer eller messe eller hva som helst, så klarer de som regel å vinne tilbake frisbeeren. Og da er jo ofte oppskriften på skåremål, og du må jo ha frisbeeren i laget. Ja, det er veldig vanskelig å score hvis vi ikke har frisbeeren i laget. Men det er veldig, veldig gøy å se at Ekeberg har lyst til å prøve på... De prøver på vanskelig kast, og spiller med veldig mye engasjement. Det er gøy å se på. Det var rett og slett, var det mål? Ja. Var det ikke? Jo. Jo. Det var rått. Veldig enkel passning. Det viser der at de kan spille veldig enkelt også. Nummer 63, Sandra Enoksen. Så er det så mye. Hun skårte, og da går Ekeberg ut til 5-1. Yes. Kan jo være at den kampen har vært over før tida går ut, faktisk, hvis Ekeberg fortsetter å storspille de holder på med nå. Ja, absolutt. Sånn som de spiller nå, så kan dette her gå fort. De er bunnsolide defensivt, og treffer på det aller meste offensivt også. Ja, treffer på masse passninger, og det er jo god oppskrift for å score mål. Absolutt. Ja, da er de oss klar. Da var det Ole Kristian, er coachen. Å, fin. Tvinger dem langt bak. Ja, det er vanskelig for NMBU. Det er bra å møtte her. En høy frisbee som bruker lang tid. Ja, og nå ser vi at Ekeberg de vinner igjen disken høyt opp i banen. Og da kan de legge press på NMBU her. Der kommer det en rask passning med en gang, og han er inne. Det er fint spil. Fikk foten i bakken, og fikk målet. Effektivt rett og slett fra Ekeberg. Veldig effektivt. Hvem var det som hoppet inn av målet der? Det tror jeg var nummer 77. Ja, da får vi se reprisen her. Ja, det var forsvars... Ja, det ser vi. Det blir feilpassning. Sånn skjer jo selvfølgelig. Ja. Det er nummer 77, eller? Nei, den er... Ja, det er vanskelig å vite. Ser vi. Får de en like god startpassning nummer 2? Ja, puller der. Og den er nydelig kast. Flyter flatt. Flyter lenge i lufta, og da kan de komme seg opp og være tidlig oppe og stå på det presset de har kjørt i hele kampen. First of Hammer. Går den da? Ja. Oi, han er inne. Han er inne. Får vi se scoring fra... Oi! Der har vi scoring fra NMBUI. Kreativt angrepsspill her fra NMBUI. Da er det 6-2. Ja, det er 6-2. Da var Hammer. Nei, det var forehand der. Ja. Hammer og så forehand. Hallo, kan du ikke kaste det? Nei. Skal vi se her. Starter med å spille seg rolig ut. Får vi se... Så det er jo Hammer Kosta. Han kommer. Fin øy også. Nydelig. Akkurat inne. Kjempebra. Nydelig, da er det 6-2. Yes. Nei, det var ikke målet. Ja, oi. Pullen er litt langt fremme i banen også. Ekeberg kan plukke den opp fort og begynne. Ja, bra forsvar der, skal vi se. Ja. Oi, er det raskt? Prøv å sparke den opp. Hold den i spill til alle mulige måter, vel? Ja, der er NMBUI tett oppe i forsvar. Klarer å presse Ekeberg til feil, rett og slett. Absolutt. Det er jo nydelig å se for en jevn kamp. Hva er det i kålen nå? Litt usikker. Vet ikke helt hva det var, men nå har de i hvert fall startet igjen.
Ja. Ser... De greier å holde frispill I laget nå, og det aviser hver suksessen til NMBUI. Det da de har greid å få poengene sine. Ja, rett og slett spiller ut litt tålmodigheten til Ekeberg, kanskje. Mm-hmm. Ekeberg jo tålmodige forsvar. Ja, der ser vi det igjen. Fint poeng der. Kom en... Var den hem... Kom en overhand. Ja, det var noe et kast inn I motsom, for å si sånn. Men hvem var det som skårte der, da? Nå Vi får se om vi finner navnet hans. Ja. Nei, uansett, det var et flott mål, og ser NMBUI holde disken i laget, gjør ikke feil, de lar ikke Ekeberg få presse ut til å gjøre feil, og da åpner seg rom fremme I endzone, og da rommet griper de og skårer et fint mål. Så nå 6-3, da vel NMBUI kanskje hentet et poeng tilbake, faktisk. Ser vi, han som skårte var Corentin Cardode. Og da ser vi at nå som det 6-3 så jo det mye jevnere kamp. Det jo langt ifra 4-1 som det var tidligere I kampen. Selv om det like som overforskjell. Like så differanse. Så føler det seg helt annerledes ut å spille ligge under 6-3 og ligge under 4-1. Ja. Der ser vi Ekeberg prøver på mye bra. Prøver på mye gøyt og interessant for oss å se på. Ja. Så treffer det ikke alltid. Ja. Hadde han treffet, så hadde det vært en solid highlight der. Absolutt, absolutt. Men litt utålmodig kanskje for Ekeberg å prøve. Yes. Men nå de I gang igjen. NMBUI, nå har de turnover, så de har mulighet til å faktisk få poeng I forsvar. Mm. Og, der griper han, men hadde han klart å lande inn I endzone, så hadde han fått poenget faktisk. Men der ser vi. Der ser vi Ekeberg. Enkelt. Nei, det nesten sin klassiske Ekeberg for det. Ja. Det kanskje tre gangen I kampen det har skjedd. Ja, de vinner frispinn høyt, og så enkel passning. Ja. Eivind Bjørkås. Mm. Ja, nydelig. Da det 7-3. Spilt 18 minutter her nå, snart. Og kom til over halvveis. 7-3 til Ekeberg, og... Ja, det ser jo ut som de kanskje nærmer seg å dra en seier I land. Ja, de har jo en klar ledelse, så hvis de holder den ledelsen til tiden er over, så får de den seieren. Enkelt greit. Nå det Supercoach, drar I gang spillet her. Fin pull der. Veldig mange fine kaster. Mm. Oi, prøver seg på lang. Oi! Kom an! Oi! For et mål. Bra løp, bra kast. Ja. Der får du rett og slett Gish Bauer fra NMBUI. Ja, nydelig kast der. Bra, perfekt timerløp. Forsvarsspilleren klarer ikke å følge etter, og da fantastisk å se på. Føler jo det et løp som rett og slett bare løpet starter bak forsvarsspilleren, så han kommer bakpå med en gang passningen kommer. Og når den kommer, så blir det veldig lett for angrepsspilleren å gripe. Ja. 24. Skal NMBU greie å ta igjen dette der? Det har vært veldig gøy. Ja, det har vært gøy. Vi må se. Ja, det en fin pull der. Mm. Nå kommer de tett opp. Jakte. Ja, jeg har fått litt blod på tann. Jeg står høyt oppe. De presser Ekeberg veldig langt ut. Og til å ta masse crosspassninger. Ekeberg, de har kommet seg. De kom seg langt opp I banen nå. Der ser vi det. Ja, det veldig bra. Bra spiller Ekeberg. Fint løp der. Nummer 88 igjen, Eivind Bjørkås. Ja, han melder jo seg på I kampen om toppskårertittelen nå da. Det han og Ole Kristian, de krangler om det. Har vel to poeng hver nå faktisk, kanskje? Ja. Svein har vel kanskje to poeng han også, så det faktisk fordele poengene jevnt utover. Det har vært jo interessant å se hvem som de viser jo at de har et veldig generelt solid lag. Med god bredde. God bredde, flere spillere som kan score og sende passninger. Så de viser seg rett og slett bare for en veldig sterk side nå, Ekeberg.
Ja, og nå gjør vi oss klar til Ny pull her. Høy og fin. Ja, kom litt tilbake igjen faktisk. Men det egentlig veldig fin, fordi det gjør jo at på en måte NMBU de bruker mye lengre tid på å ta imot frisbeen. Det gjør at de får Ekeberg for å gjøre seg helt klar i forsvar. Der de kommer med den raske der. Ja. Nydelig les der av Ekeberg, og det viser at de, når de står høyt, så er de veldig effektive. Ja, vinner ballen høyt. Bra forsøk. Ja. Supercoach prøver seg. Ja, de vil veldig gjerne score, ser vi. Ja, nå får vi se hva som skjer her. Der er vi i gang. Klarer NMBUI. Ekeberg står høyt. Ekeberg vinner disken over med en gang. Mm. Står høyt. Oi. Ja, der er Svein. Er det Svein igjen? Det er Svein igjen. Tre poeng for Svein, da er han kanskje toppskåret. Da leder han forløpig, sier vi. Ja, kan han ha glemt noen mål her, men han leder jo på oss. Kan han ha gitt ham et ekstra, men i vår telling så er han toppskåret forløpig. Ja. Han er rett og slett en målsnik der fremme. Kose seg i endzone. Det er beste plassen. Der kan du score mest mål. Så, eneste plassen du kan score mål. Ja, det er den plassen du kan score mål. Vi ser på en jevn og fin pull som Svein har vært så god på nå. Nei, Svein? Ole Kristian. Ja, nå vil Ole Kristian, han har sikkert lyst til å vinne disken over igjen og komme seg frem og score et nytt mål. Mm. Han kan ta opp kampen. Der er NMBUI klare. Vi må jo snakke litt taktisk mellom poengene og se om de klarer å rette opp. I de små feilene som skjer, sant? De skal klare å snu dette. Nå har jo Ekeberg kommet, tatt mye mer på en måte, kontroll på kampen. Og der vinner de. Toppskårer Svein. Og skal han gi assist nå, eller gir han fra seg? Han har lyst på målet. Han har lyst på målet. Oi, det er Eivind Bjørkås, tror jeg. Ja, det er noe måte å åpne. Ja, Eivind Bjørkås. Tre poeng der. Jeg melder seg på han da. Ja. Men da er det faktisk uavgjort i toppskåretittelen. Ja, for denne kampen. For denne kampen. Men vi ser jo Ekeberg er veldig flinke når de får komme seg høyt opp, få satt et høyt press, vinne frisbeen tidlig. Mm. Så da skårer de, rett og slett. Nei. Nå begynner tida å renne litt ut for NMBUI her, men det er jo, kan jo være de klarer å få med seg en del poeng allikevel da, hvis de klarer å knekke koden nå. Ja, absolutt. De kan jo gjøre dette til en jevn kamp igjen, men ser vi jo at Ekeberg har de tar skikkelig grep om kampen. Stillingen er 10-4, de leder med 6 mål. Største ledelse i dag. Mm. Så det ser mørkere og mørkere ut for NMBUI, men de spiller seg fram. De spiller med tålmodighet nå. Vi ser de kommer seg lenger og lenger fram. Ja, fint. Oi. Å, det er en skuba. Å, der kommer den. Ja, nydelig. Der kommer den. En skuba der. Fin passning. Vi ser at NMBUI, de har ikke gitt opp enda. Det er nummer 6. Vi må finne ut hvem det er. Kyler Jones, var det. Så skårte en nydelig plassert inn i endzone. Kjem seg helt fri, og da kan nummer 53 her gi en fantastisk skuba. Det var jo Moritz. Ja, ingen så den komme, og for et mål. Trolig bra spill av NMBUI der, rett og slett. Ser hun snike seg forbi, ingen følger med, og hun har funnet rommet, og der. Det er nesten hun glipper, men hun får akkurat tak i den. Ja, det er nydelig. 10-5. 10-5. Det er 6 minutter igjen av kampen. Ja. Det er en tøff oppgave for NMBUI å hente seg inn igjen for dette, men det er mulig fortsatt. Ekeberg, de spiller. Oi! Var han i bakken? Nei, jeg tror ikke han var i bakken. Oi! Han var ikke i bakken. Det er godeste Svein. Det er Svein. Assist! Han er ikke bare målskar, han er assist. Rett og slett, og nå var det nummer 13, James Theodos, som skåret. Ja. Assist fra Svein. Assist fra Svein. Han får han et målpoeng nå, rett og slett, men det er ikke et mål, men... Ja, det er greit. Oi, se! Det er rett før også. Det er rett før din bakken. Det er nydelig. Hiver kroppen sin, og... En nydelig mottak der. Offer alt for å holde frisbeen i spill. Utrolig bra spill av Svein der.
Da det jo 11-4, to poeng til Ekeberg nå, så klarer de faktisk å avgjøre kampen før tiden går ut. Det tror jeg Ekeberg har lyst på. De har lyst til å ta en... Få 13 poeng. Ja, få 13 poeng og ta en rett og slett en sterk og solid seier som viser at de rett og slett et veldig farlig lag. Ser dere høyere presset deres, da liker de å kjøre. Ja, de liker å kjøre det, og det har vært veldig effektivt for dem. Ja. Ser coach Ole Christian, han ligger i bakrom, passer på de lange, og så ja, setter Ekeberg et høyt press, altså. Ja. Det gjør at det blir veldig vanskelig for NMBUI å skulle gå for lange, fordi Ole Christian ligger der, og er klar for å ta den, ikke sant? Der ser vi. Oi! Skal de greie? Ja, det er vel... Oi! Var han inne? Var han inne eller var han ute? Han var inne. Han var ikke inne, hører mer. Han var ikke inne. Nei, bra spill der da. Kanskje litt obstruksjon. Ja, kanskje obstruksjon der. Nei, men jeg tror den var... Oi. Og det er fin passning. Der kommer Ekeberg med et klasseskåring. Ja. De er så raske, rett og slett. Er det nummer 11? Vi har sagt 77, vi. Ja, det er nummer 11 som skårer. Det er nummer 11 på Ekeberg. Nei, er det. Han står ikke... Ja. Uansett så er det mål. Utrolig fin scoring fra Ekeberg. De står nesten helt bakast, og så sender de en lang passning med et fint løp som de rett og slett bare tar NMBU på. Ja. Kontre de sendt rett og slett. Nå er det 12-4, og da er det vel matchpoint til Ekeberg. Ole Christian, som mange ganger tidligere i kampen, starter poenget med en nydelig kast. Går ikke ut, langt bak, får presset dem høyt. Ja, det her tror jeg akkurat det Ekeberg vil. Ja. Ja, fine overgang her. Ser vi også at de vil heller at Ekeberg skal ta de... Ja. Ole Christian. Altså, han spiller. Nå vet ikke jeg hvor lenge han har spilt. Står støtt som et anker bak der og plukker alt. Vi er jo nye i denne ligaen, men vi vil jo tippe at Ole Christian spiller som en veteran. Ja, og kan, virker som har god erfaring. Ja, mye erfaring. Ser vi, de er langt oppe på banedelen til NMBU. Skal greie nå å få det siste poenget og avgjøre kampen. Svein prøver å si... Ja. Skal han ta den siste? Han må få målpoenget. Ja. Han var inne. De er akkurat inne. Hva ser vi? Oi, Svein prøver. Oi. Spiller seg... Men de er tålmodige. De viser at de har tålmodighet også. At de greier å spille seg ut. Holder frispen i laget. Ja. Nå står NMBU veldig bra i forsvar. Mm. De får låst det mye mer. Har ikke lyst til å tape med 13 poeng. Oi. Rett og slett nydelig forsvar. Ja. Utrolig bra. Vi ser at de... Og der kjedelig. Det er bra forsvar for begge lag. Ja. Var det en touch i hånd? Nei. Det var faktisk riktig korrekt forsvar der. Bra forsvar. Oi! Og prøv på hammer. Nydelig kast. Det og det er nummer 88, Eivind Bjørkås. Da vinner han faktisk. Han avgjør toppskårer i kampen. Og blir fire poeng, tror jeg. Med fire mål, rett og slett. Noe sånt. Nei, utrolig bra spill. Sterk prestasjon av Ekeberg. Men... Da er de vel ferdige her. Ja, de er ferdige. Det blir seier til Ekeberg. Sett Ekeberg, 13-5. De avgjorde rett før tiden har gått ut. Ja. Nei, men, de avgjorde med et minutt igjen av spill. Så de viser en sterk prestasjon av Ekeberg. Og viser også fra NMBU at de tapte noe denne kappen. Men de viser at de ga aldri opp. Ja. De spilte bra på slutten. Spilte bare bra på slutten. Bra forsvar. Når de fikk spille med tålmodighet, så var de veldig flinke. Nei, men da så takk for oss. Nydelig spiller Ekeberg her, og ja. Takk for oss. Takk for oss.